Hei og velkommen til TV2-nyhetene hos oss i dag. Og jeg må på forhånd få beklage for at jeg sitter litt lavt nede inne på kontoret nå. Vi har nemlig fått beskjed om at vi må holde oss litt lavt nede. Vi har et internasjonalt virusproblem. Dere kjenner kanskje til koronakrisen vi står i nå. Jeg har fått med meg 3 personer som skal snakke litt om livet før korona. Hilde, kan ikke du begynne? Jeg er da lærer, norsk lærer på en videregående skole nede i Viken. Og hverdagen før korona var jo ganske rolig da. Det var jo forberede norsktime for elevene og ha undervisning. Hei, jeg heter Stine. Er tobarnsmor. Ganske ung. Upsi, sånn skjer. Men jeg har egentlig funnet ut det da, at livet før korona var jævlig stress. Med 2 små barn, altså, hva gjør du med dem? Du kan ikke bare ha dem hjemme, vet du, for at da, altså, det gnår jo høl i huet på deg. Nei, vet du hva, det klarer faktisk ikke jeg. Så da var det hoppeloppeland, Leos lekeland, badeland, så stapper hun kjærlighet i kjeften på dem, og så går det som oftest fint i en halvtime. Jallas, bror, jeg heter Joakim. Jeg lever på samme videregående som Hilde. Jævla wack, ass, bror. Livet før korona var jævlig fett. Det var liksom, det var festing, og det var drikking, og litt andre festlige greier, hvis du skjønner hva jeg mener. Mutteren skulle faen meg ha meg med på hytteturer, og butikkturer, og skogturer, og drit. Da er det ost og kjeks. Det er shopping med girlsa. Vi drar i klubben. Når du får barn, så handler alt om å ta vare på disse barna. Du kan liksom ikke ha noe særlig deg-tid lenger. Jeg pleide jo blant annet å ta med elevene mine og se noen teaterstykker da. Det er jo veldig viktig med sånn kultur. Vi så jo masse Ibsen, og det er jo sånn som er veldig, veldig viktig da, å lære om. Spesielt i norsktimene, med lekser liksom. Det er en grunn til at du går på skole, vennen min. Ikke spør mamma. Mamma husker ikke. Mamma har ikke vært på skolen på mange år. Og så pakket jeg faen meg baggen min. Og så dro jeg bort til Niklas. Jeg har ikke familieproblemer, mann. Det kan du ikke si. Jeg har ikke hatt det før korona. Ja, fritidsaktiviteter, det er jo veldig, veldig viktig for barna det også. Men det er jo ikke noe hemmelighet at korona har endret litt på den rutinen. Tusen takk for at dere deler med oss. Men når vi kommer tilbake igjen, så får dere høre enda mer om hvordan det er med korona nå. Hei og velkommen tilbake. Nå skal vi få høre litt om hvordan det er å leve under disse tilstandene med korona. Joakim, kan ikke du begynne? It's corona time. Altså, som dere kanskje sikkert har fått med dere, så er det koronatid. Fy faen, det er så jævlig lame, ass, bro. Det er liksom, alle fester er bare, nope, du får ikke gå dit, nope, du får ikke drekke, nope. Det skjer ikke, for du kan smitte andre, du kan smitte deg selv. Hva fader er det for noe, liksom? RT? Ferdig, mann! Ja, i disse koronaperiodene så har vi jo begynt med hjemmeundervisning. Det er jo ikke alle elevene som på en måte gidder å møte opp da. Og personlig så er jo ikke jeg akkurat den beste på sånne computerting heller. Så det er liksom, det er en tilvenningssak. Det er det altså, absolutt. Det er en tilvenningssak. Men jeg lærer i prosessen, elevene lærer på nye måter, og jeg tenker at det bare er bra for oss. Vet du hvor mye penger jeg har brukt på den jævla russebussen? Fy faen, de penger, de skal jeg ha tilbake av staten, det kan du si til dem med en gang. Nei, jeg har det faktisk helt for jævlig. Altså, alle pubene er jo stengt, og barn er hjemme. Altså, jeg blir jo gæren. Altså, hva skal du gjøre da for å underholde de barna? De krever jo så mye oppmerksomhet hele jævla tiden. Nå har det faktisk gått så langt at unga har lyst til å spille brettspill. For meg så er det en no-go. Vi spiller ikke brettspill i det huset her. Det skjer ikke. Kan du spille Monopol med oss? Nei.
Bare la mamma få lov til å være deprimert og drikke rødvinen sin i fred. Er det så jævla vanskelig? Det jeg synes er litt sånn ekstra trist, er at jeg ikke nå får lov til å ta med elevene mine på Ibsen-forestillinger i norsktimene. Så det jeg har valgt å gjøre i stedet da, er jo å sende de en link via internett, hvor de faktisk kan lese Ibsen digitalt. Vi har hjemmeundervisning. Det er jævla dritt, altså, mann. Herregud, hjemmeundervisning. Nei, vet du hva? Det gidder faktisk ikke jeg. Jeg gidder ikke møte opp. Jeg har faen meg fri. Det er koronatider. Faen meg zombie-apokalypse der ute. Har du sett matbutikkene? Jeg hørte at Beyoncé har fått korona nå. Korona tok Beyoncé. The hips don't lie, skal jeg si det. Corona don't lie. Men koronatidene har absolutt lagt hindringer på vår vei, men jeg synes vi løser det veldig bra. Mm. Ja, vi skal nok en gang ha en liten pause, men etter den pausen så skal dere få høre enda mer fra disse menneskene om deres håp og drømmer for tiden etter korona. Hei og velkommen tilbake etter den lille pausen. Nå skal dere få høre disse menneskenes håp og drømmer om hvordan det vil være forhåpentligvis etter denne perioden med korona. Stine, kan ikke du begynne? Nei, etter korona så gleder jeg meg nå helt jævlig til å få mer vind. Og så skal det bli så jævlig deilig å få sendt de unga tilbake på skole og barnehager. Jeg kjenner gleden bare sprudler på innsiden når jeg tenker på det. Etter korona så vil jeg ha tilbake RT. Må ha en helt ny runde med RT. Jeg vil ha landstreff, alle sammen. Jeg vil ha tilbake alle festene som vi pleide å ha før. Drikking, alkis, liksom. Alt liksom. Gjerne litt ekstra drugs på toppen hvis det er lov. Jeg har jo et lite håp da om at korona etter hvert vil gå litt bort av seg selv, eller ikke av seg selv, men på grunn av de tiltakene vi tar da. Og da har jeg jo også et håp om at vi kan gå tilbake til vanlig skoleundervisning. Jeg synes onlineundervisning har vært litt utfordrende, men vi får det til. Og da skal jeg selvfølgelig ta med elevene mine på Ibsen-forestilling med en gang. Jeg tror faktisk ikke de syntes det var så greit å måtte lese det selv, altså. Vi fortsetter med den jævla fete hjemmeundervisningen, så jeg slipper å møte opp, og så er det null stress. Eksamen, den kan vi også droppe, egentlig. Jeg synes korona liksom tatt av såpass. Og så tar vi bare, vi går rett til RT, festing, drikking, og så vil jeg jo selvfølgelig ha zombie Beyoncé, og så har jeg også litt håp om at Trump skal dø av korona. Og så har jeg et litt håp om at Hoppeloppeland skal åpnes igjen, sånn at unga kan være litt der. Gubben kan ta han med dit, liksom. At han bare kan ta med unga dit, ha dem en uke eller fem, og så kan jo jeg begynne å dra litt på puben igjen, flørte litt. Kanskje jeg faktisk til og med skal ta en tur på sånn skitur, da. Du tar jo alle de anledningene du får unna unga, liksom. På å gjøre ting du aldri ville gjort før. Og så lenge det er vin der, så er jeg der, altså. Det er null stress. Jeg håper at koronatiden går over snart, altså, sånn at jeg kan få litt fri fra de unga, for jeg blir sprø. Derfor så mener jeg også, og håper virkelig at de får tatt eksamen. Bare tanken på at de ikke skal få ta eksamen, altså. De må jo få en sjanse til å vise hva de virkelig kan. Det er jo liksom det eksamen går ut på. Tusen takk for at dere ville komme og snakke for oss under denne sendingen. Det var alt vi hadde for i dag. Tusen takk for at dere så på, så ønsker vi dere en nydelig koronatid videre. Takk for oss.